Mikroskanning, det er opphavet til mikroskanning er faktisk Messi. Så hvis vi ser på Messi, så ser vi at han har en sånn ganske høy frekvens. Definitivt i høyere enden av skalaen, sånn totalt. Men har veldig høy mikroskanningfrekvens. Og mikroskanning er bare at du har ikke disse store høyekskursjonsskansene, men mange av disse bittesmå. Ofte så er det bare øynene som går, eller bittesmå hodebevegelser. Så de er litt sånn, altså, sånn redd dådyr, rådyr er det jeg tenker når jeg ser, ja, okay, ser på han. Ja. Men det sier litt om, altså det for det han gjør dette her ofte, det er i trange situasjoner, der du ikke kan ta blikket vekk fra ballen for mye. Da. Så han opprettholder timingen på skannet sitt for å kjøre disse mikroskannene. Og da er det sånn type som en tyngdeoverføring, sånne jævla irriterende fotballspillere som alltid greier å få det over på feil fot. Eller sånne type ting, at du kan ikke skanne, står han på den foten. Altså, ja, garantert.